Ok, jeg bygde en sånn der... hva var den het igjen da? Scavenging station, ikke sant? Sånn at den settleren jeg setter på deg stikker og går og scavenger. Hvor jeg hadde sett til å gjøre den jobben, sto akkurat på scavenging station, og så brukte en blåselampe på en jævla stålplate som lå på siden her. Vel? Ja, sånn det er sånne tinnplater som brukes på tak og sånt, vet du. Ja. Hun sto og brukte en blåselampe på det, liksom bare. Det scavenging. Det mye rart hun holder på sånt. Ja, jeg håper bare hun finner adhesiv til meg. Ja, altså, jeg tror du kan finne mye rart, sånn vannblemme, brannskader, forbrenninger. Plutselig så sier bare hele blåselampa pang. Ja, noe sånt. Ok. Jeg hadde et ganske greit game rett før matchen her. Og vet du hva som er grunnen til at jeg ikke har et greit game nå? Hvorfor? Det tok på lakka på teamet mitt. Ja. Du har tapt. Altså virkelig, jeg... Not to be racist, men hvorfor er det virkelig sånn at... Alle østeuropæere... Jeg bare... drar all moro ut av alle spill. Kurva! Altså, de er så flinke de her i hjelpolaken at... Basically... Mens vi står og defender dem, så er det to som er ledige, og i stedet for å defende basen, så blir de kappa. Nei, nei, de står her og angriper de er fette ressursvikelsene. Hvorfor er polakka så bruk? Hva er polakka? Oh my god! Okay. Ba-doom. Railgunned. Placing a mine over here. Wait, let me place a mine. Demo is primed and in place. Pull the hornet's nest. Clear on my side.